President, jeg har følgende spørsmål til forsknings- og høyere utdanningsministeren. En rapport fra Nordisk institutt for studier av innovasjon, forskning og utdanning, som tar for seg det norske opptakssystemet til høyere utdanning, har nylig vært på høring. Rapporten omhandler blant annet karakterkravet i matematikk for grunnskolelærerutdanningen 1. til 7. trinn. Høringen viser at karakterkravet har svært liten støtte blant dem som utdanner lærere. En av institusjonene uttaler at det er lite som tyder på at karakteren 4 gjør en student mer egnet til læreryrket enn karakter 3. Hvilket faglig belegg kan statsråden vise til støtte for å opprettholde karakterkravet? Statsråd Asheim. Ja, president, jeg takker representanten for spørsmålet, og bakgrunnen for innføring av karakterkrav i matematikk var et mål om å få søkere som var enda bedre kvalifisert, og søkere som hadde enda bedre forutsetning for å gjennomføre utdanningen. Representanten Arnstad viser til NIFU-rapporten Opptak til høyere utdanning, en studie av konsekvensene av kvote- og poengberegning med fokus på psykologi, medisin, juss og grunnskolelærerutdanning, som kom i mars i fjor. I rapporten så skriver NIFU om grunnskolelærerutdanningen for trinn 1-7 at, citat, regresjonsanalyser viser at karaktersnittet fra videregående har positiv sammenheng med gjennomføring av studiepoeng og karaktersnitt i høyere utdanning. Videre skriver de, citat, en undersøkelse av sammenhengen mellom endringen til karakterkrav 4 i matematikk i 2016 og mål på gjennomføring viser at studenter i større grad gjennomfører studiet etter endringen målt ved aktiv status og studiepoeng. President, på vegne av landets elever må jeg si at dette er svært gode nyheter. Dette ser vi også igjen i de tallene vi har. Blant studentene som startet grunnskolelærerutdanningen i 2012, så hadde 20,6% falt fra etter ett år. Av kullet som startet i 2018, hadde 15,8% falt fra etter ett år. Og den positive utviklingen fortsetter. Ferske tall fra Norsk senter for forskningsdata viser at 13,5% av de som startet i 2019 falt fra etter første studieår. Frafallet går altså systematisk nedover. President, det er også verdt å ha med seg at alle studenter i grunnskolelærerutdanningen for trinn 1-7 har matematikk som fag i utdanningen. De kvalifiserer seg dermed til å undervise i matematikk. I tillegg er det verdt å nevne at matematikk er det faget hvor foreldrenes utdanningsbakgrunn har mest å si for hvilken karakter du får i faget når du går ut av grunnskolen. Her kan lærerne virkelig utgjøre en viktig forskjell, og da mener jeg det er feil løsning å senke kravene i matematikk. President, som representanten bemerker, er det flere som er skeptiske til kravet om 4 i matematikk. Det er likevel verdt å merke seg at en av de største lærerutdanningsinstitusjonene i Norge, NTNU, støtter kravet. De skriver at matematikk, sammen med norsk, er et fag av sterk allmenngyldig karakter, og at det derfor er viktig med studenter med et godt kunnskapsgrunnlag i faget. NTNU mener også at det at flere studenter gjennomfører studiet tilsier at kravet bør opprettholdes. Alt dette mener jeg er gode faglige grunner for å opprettholde dagens karakterkrav til grunnskolelærerutdanningen for trinn 1-7. President, ja, NTNU var vel den eneste av alle i høringsrunden som tok til ordet for at du fortsatt skulle ha 4 krav i matematikk. Samtlige andre av høyskoler og universitet har jo uttalt seg svært kritisk. Høyskolen i Østfold skriver for eksempel det er lite som tyder på at karakteren 4 gjør en student mer egnet til læreryrket enn karakter 3. Høyskolen på Vestlandet skriver det gjennom utdanningen at studentene skal kvalifisere seg til læreryrket, og av den grunn er det ikke behov for krav om karakter 4. Universitetet i Agder skriver at en mener grunn til å stille spørsmål om dagens karakterkrav for opptak fungerer etter intensjon, eller om det kan vurderes på nytt. Og Oslo Met skriver at det finnes ikke noe godt faglig belegg for å hevde at innføring av krav om karakter 4 har hatt noe positive utslag. Og instituttlederen der er også veldig tydelig på at hun mener at det er uheldige sider ved at studieplasser blir stående tom, og at du kan få utdannet færre lærere. Og i fjor så gikk jo søkningen til grunnskolelærerutdanningen ned med hele 9%. Gjør ikke dette inntrykk på statsråden i hele tatt? Statsråd Asheim. President, jo, altså det er klart at det er alltid en faglig uenighet i en så stor sektor som universitets- og høyskolesektoren er, også om denne typen ting. Nå synes ikke jeg representanten skal snakke ned NTNUs viktighet, både i sin egen region, men også i Norge. Det er en stor og viktig lærerutdanner som gir sine råd. Men det representanten stilte meg spørsmål om, det var det faglige belegget for å ha karakterkravet 4. Så kan det gjengis mange institusjoner som uttaler seg kritisk mot det, men med det faglige belegget er altså det faktum at gjennomføringen
gjennomføringen i lærerutdanningen øker. En ting er hvor mange som kommer inn, en annen ting er hvor mange som kommer ut av lærerutdanningen og blir gode, flotte lærere for barna våre. Det andre er at vi ser også at søkertallene går opp av de som er kvalifisert til å komme inn på lærerutdanningen. Og som NIFU også viser til i sin rapport, sammenhengen mellom karakterer fra videregående og gjennomføringen og produksjon av studiepoeng i høyere utdanning er åpenbar. Så jeg mener at de faglige argumentene er mange og gode, selv om det er helt riktig, er uenighet i sektoren om det er riktig å gjøre det eller ikke. Arnstad? President, jeg skjønner at det er vanskelig å gjøre inntrykk på statsråden og Høyre i det her spørsmålet her. Det virker som det har utviklet seg nesten til et sånt slags ideologisk spørsmål om fire krav i matematikk. Statsråden sier jo i en artikkel i forbindelse med undersøkelsen at matematikk er det faget der det har mest å si hvorvidt foreldrene dine har høyere utdanning eller ikke. Skolen klarer ikke å kompensere for sosiale forskjeller hjemmefra, og hev karaktergrensen er en av mange ting som skal bidra til det. Og for meg så virker det ganske selvmotsigende at det skal bidra til det, for det gjør det jo enda vanskeligere for dem som ikke har den ballasten med seg hjemmefra å komme inn på lærerutdanningen. Nå har jo Høyre sin programkomité, så vidt jeg forstår, foreslått at du også skal lage et firerkrav på matte, på norsk og på engelsk. Er det sånn at Høyre styrer mot at alle som skal inn på lærerutdanningen må ha firer i fire, karakteren fire i snitt? Statsråd Asheim. Ja, president, for å oppklare først, det som er mitt helt riktige poeng om at bakgrunnen til foreldrene har mye å si for hvordan du gjør det på skolen i matematikk, det er jo et argument for å ha lærere som er gode i matematikk. Altså mitt poeng er at vi trenger lærere som kan kompensere for det på en slik måte at også de som har da foreldre som sliter med å hjelpe dem med matematikk hjemme, får høye karakterer i matte og kan selv for eksempel bli lærere. Så er det også helt riktig, og dette er for så vidt ikke et nytt standpunkt, dette gikk vi også til valg på i 2013, at Høyres langsiktige mål er å også innføre kompetansekrav og opptakskrav i norsk og i engelsk. Det er fordi vi mener at det er viktig for å sørge for at man også har grunnleggende ferdigheter i disse fagene. Målet må naturligvis være, president, at søkertallene blir så høye på lærerutdanningen, at det blir veldig høyt snitt for å komme inn, og da vil det selvfølgelig denne diskusjonen bli mindre nødvendig, men så langt så har vi altså innført 5-årig masterutdanning, vi har laget karriereveier i klasserommet. Vi har økt opptakskravene, og på den måten så øker vi også statusen for læreryrket.